Vær så god, Camilla. Du har 3 minutter. Ja, flott. Kjære landsmøte. Tusen takk for at jeg får lov å snakke om en viktig sak, som jeg tror vil dra Venstre enda lengre fremover. Venstre, det liberale parti i Norge. Venstre som vil gi alle like muligheter og større valgfrihet. Det er Venstre sitt mantra. For at flest skal føle det, tror jeg at vi må bli sterkere på den sosialliberale profilen. Vi kommer ikke utenom det. Skal politikken vår ha større troverdighet og gjenklang i folkemassene, må vi ha et tydelig, fremtidsrettet prosjekt. Og jeg har egentlig 2 prosjekt. Men så er det 1 prosjekt som har vist seg veldig tydelig for meg. Og det prosjektet, hold dere fast, heter Heldagsskolen. Jeg ønsker at Venstre skal være klar til å presentere heldagsskoleprosjektet til det norske folk. Vi har nå lokalvalg, men det kommer et stortingsvalg. Og da skal vi presentere en bunn, solid og god skoleplattform. I denne skoleplattformen, det skal ikke være noe svar der vi skal presentere. Det skal være tilbud om mat. Det skal være leksefritt. Kulturskolen skal integreres. Det skal ligge inne fast daglig fysisk aktivitet. Det skal være tilgjengelige helsesykepleiere. Elevtallet skal maks være 25, sånn at alle elevene blir sett og hørt. Det skal være større fokus på sosiale relasjoner. Og skolen skal være flinkere til å ta i bruk nærmiljøet og naturen. Vi må styrke det som er positivt, og det gjør vi med å finne ressurser hos elevene. Og på den måten så bidrar vi til at både den psykiske og den fysiske helsa til barn og unge blir bedre. Og så, halvt minutt. Oi, herregud. Gud, hva du fikk av gårde. Ok, det har vært en pandemi etterfulgt av lærerstreik, og det er elevene som har betalt prisen. Mange av elevene i grunnskolen og videregående skole ønsker mer fokus på psykisk helse og mer tilgjengelig støtte. Og derfor er det viktig at midler som blir bevilget til helseforebyggende arbeid i skolen skal være øremerket. Kommunene skal ikke få bestemme selv over de midlene som blir bevilget. Du må runde av. Yes. Da runder jeg av. Ja, det må være kort, Guri. Ja. Det må være kort, ja. Ja. Guri gjorde en kjempegod innsats som kunnskapsminister. Hun var klar, hun var tydelig. Den posten står det Guri på. Den skal vi ta tilbake igjen. Og vi skal presentere Heldagsskole i 2025. Takk skal du ha, Camilla. Da er neste inntil jeg tar der Håvard Urkedal fra Møre og Romsdal, og Guro Skillingstad kan gjøre.